Hei og velkommen til Bertel og Steen Sarpsborg. Jeg heter Ole Kristian, og i dag skal vi presentere en nyere brukbil vi har fått inn. Dette er en Mercedes C200 diesel, solgt ny på Bertel og Steen Fredrikstad. Den har nylig vært på EU-kontroll, og den er helt ajour med service. Dette her er en avantgarde-utgave. Og du har masse flott utstyr, som panorama glasstak. Som blir en utrolig fin kombinasjon med hvitt med svart. Det er Intelligent Light system på bilen. Med veldig, veldig, veldig godt lys. Parkeringssensorer foran og bak. Det er delskinn. Vi har blåtann til telefon, automat, cruisekontroll, mørke sideruter, Isofix til barneseter. Bilen er utstyrt med et bagasjerom på ca. 500 liter. Bilen framstår som meget hel og pen. Den har kun gått 38 000 km. Full servicehistorikk hos Bertel og Steen. Så kom inn med oss. Vi tar bil i innbytte. Vi tilbyr finansiering. Og vi har gode forsikringsavtaler. Så hvem vet, kanskje dette blir din nye bil.